Her på Lie Planteland så har vi alt du trenger i hagen. Vi har møbler, interiør i hagen. Vi har veldig mye potter, og det som viktigst, at vi har kjempestort utvalg med planter. Her har vi så stort utvalg av planter og blomster, at kundene finner alltid noe de liker eller ønsker. Det ikke alle som vet hva de vil ha, eller hva de kan ha. Da prøver vi å finne ut solforhold og hvilken livsstil folk har, reiser de mye, er mye hjemme. Vi finner alltid noe som kunne bli fornøyd. Det som spesielt med oss, at vi produserer våre egne blomster. Da det enkelt for oss å tilpasse oss til kunden, tilpasse oss til nye trender, eller produsere mer av populære blomster. Her for eksempel tre typer planter vi har produsert selv. Alle disse veldig populære i år, fordi de tåler mye tørke og mye sol. I år for eksempel så har vi produsert over 20 farger med pelargonia. Det gjør at vi har et enormt utvalg med blomster, og vi har varianter som ingen andre har.